tutorial! Hei sånn, folkens, og hjertelig velkommen til andre episode, skoledag, hva man skal kalle det, av YouTube-skolen. Veldig hyggelig at dere stikker innom. I dag så skal vi titte på hvordan vi får folk til å se på videoene våre. For det er jo det det handler om, er det ikke det? Så nå har vi laget en video her som heter Jonas Twitch. Og hvordan kan vi få folk til å se den? I dag så skal vi snakke om titler, vi skal snakke om thumbnails, og så skal vi også snakke om beskrivelse. Det første vi må gjøre da, er å gå inn og redigere videoen. Så vi går inn i Skaperstudio her oppe igjen. Inn på Skaperstudio. Så går vi på videobehandling og klikker rediger på videoen her. Titlen på video, det er rett og slett ditt innsalg til seerne. Hvorfor skal vi se på denne videoen? Hva er det som er så interessant med den? Og der er det to ting som er veldig viktig. Det ene, selvfølgelig, få folk til å se på videoen. Og det andre, gi et ordentlig inntrykk av hva videoen handler om. Altså, her kunne jeg sagt Jonas står splitter naken som en titel. Og den har fått en milliard visninger. Men så klikker folk seg inn på den. Og så har Jonas på seg skjorte. Og da klikker de seg ut igjen og gidder ikke seg ferdig videoen, og det er negativt i YouTube-systemet. Så vi må ha en titel som får folk til å ha lyst til å se på videoen, og som også er sann. Så jeg tror at en bra titel for den her kan være et eller annet sånt som Jonas klikker helt. Og så kan vi jo legge til et eller annet om hvilken kontekst det er i, så vi kan si at det er bakom slagsrevyen, for eksempel. Så hvis folk da ser denne titlen, så skjønner de at det er et eller annet Jonas gjør. Og så vet de at dette er ikke en gaming-video hvor Jonas klikker helt, for eksempel. De skjønner at dette er fra slagsrevyen. Det som er veldig lurt å tenke på når du lager titler også, er hvordan finner folk fram til dette her. Nå har det slagsrevyen i titlen, så hvis folk søker på slagsrevyen på YouTube, så kan det hende at denne videoen kommer opp. Eller hvis folk søker på Jonas klikker, som også skjer veldig ofte, så kan også denne videoen dukke opp. Så det er viktig å tenke på det som en litt sånn tredje ting til titler. Vi har klart å få en kombo her mellom noe som er interessant, og noe som er sant, og noe som også er litt søkbart. Beskrivelser er egentlig veldig like som titler når vi tenker på dem. Altså, vi vil at de skal selge inn videoen. Vi vil at de skal gi et riktig inntrykk av hva videoen er. Og så er det faktisk enda viktigere i beskrivelsen at det er søkbart. For her kan vi skrive så masse som ikke trenger å bli dyttet foran seerne. De første tingene vi skriver i beskrivelsen, det dukker opp mange steder. Når du søker på videoer på YouTube, abonnenter feeden på YouTube-forsiden, det er på en måte der du selger inn videoen. Men du kan også skrive ganske mye annet som gjør at ting er søkbart. For eksempel, vi vil ikke ha det i begynnelsen av denne beskrivelsen, men vi kan si at dette er en video fra da vi spilte inn Slagsrevyen. Jonas reagerer veldig rart. Det er ikke en veldig spennende beskrivelse. Men hvis folk søker på video fra Slagsrevyen, for eksempel, så kan det dukke opp. Eller hvis noen søker på Jonas reagerer, så kan også denne videoen dukke opp. For da skjønner YouTube at dette har noe med det å gjøre. Du må skrive det. YouTube sitter ikke og ser på videoene dine. Du må fortelle hva det handler om. Men det her er ikke en bra begynnelse på en beskrivelse. Så vi kan skrive sånn, da vi spilte inn Slagsrevyen skjedde det noe veldig rart med ansiktet til Jonas, for eksempel. Det er en morsom beskrivelse. Hva var det som skjedde med ansiktet til Jonas? Jeg vil vite det. Nå har jeg egentlig veldig lyst til å se videoen til selv. Og her kan vi også selvfølgelig legge til andre ting. Vi kan legge linker til Instagram, NRK Flipklipp, altså informasjon som seerne har lyst til å få, det kan du legge i alle beskrivelsene dine. Veldig greit å ha. Jeg er egentlig veldig fornøyd med den beskrivelsen her. Den er, hva var de corny tingene jeg sa forrige gang? Den er spennende og sann og søkbar. Veldig fint. Et eksempel, nå som vi sitter her og titter på bakomfilm fra Slagsrevyen, er jo Slagsrevyen da. Vi søker opp Slagsrevyen, og da ser vi aller først hvordan de første setningene brukes. For eksempel her, gaming på skolen. I dagens slagsrevy får du blant annet høre om at en videregående skole har satt e-sport på timeplanen. Det er en god start på en beskrivelse. Og titlen er gaming på skolen. Veldig interessant. Det var veldig mange som klikket på den 20 000 visninger. Er det noen som liker å game på skolen, man tror? Og så kan vi se her hvordan slagsrevyen bruker beskrivelsen til å gi mer informasjon. Fordi her står det linker. Og så kan vi trykke på show more, vis mer. Og her er det linker til alle sakene vi snakket om i Slagsrevyen. Så er det postadressen vår,
Det Instagram og litt forskjellig sånn informasjon som veldig grei å ha. Helt til slutt så trenger vi en megafin thumbnail for å virkelig selge inn denne videoen til folk. Og thumbnail, den handler ikke noe om søkbarhet eller noe som helst. Det rett og slett bare det du viser til folk. Det jeg har gjort her, at jeg har tatt et skjermbilde av videoen, så jeg lastet inn i Photoshop. Her kommer vi ikke til å gå sånn kjempedetaljert gjennom hvordan jeg har gjort alt, men det kan vi gjøre senere hvis dere har lyst til det. Så det jeg har gjort her at jeg har tatt et skjermbilde av videoen hvor Jonas ser usedvanlig skarp ut. Og så har jeg zoomet inn på det litt, og gjort det bittelitt skarpere. Og det som meningen her rett og slett, å få et veldig nært bilde. Altså hvis jeg zoomer ut her litt da, så kan dere se hvor lite det kommer til å bli når man viser det på en mobilskjerm, for eksempel. Når du på YouTube på mobilen, så de bildene knøttsmå. Hvis vi hadde hatt et stort bilde som det her, da, så man ser ikke hva det handler om. Da. Nærbilder, bilder av ansikter kjempebra. Og rett og slett bare vis hva videoen din handler om. Et lite tips til der, forresten. Hvis du har for eksempel en video om Minecraft eller noe sånt, et spill, et eller annet som har en lang handling, så er det lurt å legge et eller annet i thumbnail, beskrivelse eller titel som handler om noe som kanskje skjer på slutten. Fordi da blir folk seende gjennom hele. Veldig, veldig lurt. For å kunne laste opp en thumbnail, så må du bekrefte kontoen din. Og i forrige tutorial så gikk vi gjennom hvordan man gjorde det når man registrerte, men i tilfelle dere ikke har gjort det, gå inn. På dashbordet så ser dere kanalinnstillingene her. Trykk på den, og så vil det være en knapp akkurat her, som står verify eller bekreft. Klikk dere inn på den, og tast inn mobilnummeret deres, og gi Google den koden dere får på mobilen via tekstmelding, så kan du laste opp thumbnails. Rett og slett, sånn gjør det. Så for å laste opp en thumbnail, så klikker vi nå på custom thumbnail. Så går vi inn der hvor vi har lagret bildet. Vi klikker på thumbnailen her, for å laste opp. Og jammen, så vi ikke i boks med denne videoen. Lagre endringer. Nå har vi fått en fantastisk thumbnail som får deg til å få lyst til å klikke på videoen, men som viser hva den handler om. Vi har en titel som virker veldig interessant, men som også er litt søkbar. Og vi har en beskrivelse som virkelig selger inn videoen, men som også har litt ting som folk kan tenke seg å søke ut på, hvor de vil ha lyst til at de skal finne denne videoen. Det var andre time i FlipKlipp sin ekstravagante YouTube-skole. Utrolig hyggelig at dere stakk innom. Kom gjerne med tips til hva vi skal gjøre i fremtidige leksjoner. Og så ses vi veldig snart. Ha det bra. Tutorial!